Oi, himmelen er like fargerik som en side i en av Bellas malebøker. Ja, tror du det går bra at gjengen passer på henne? Og jeg er helt sikker på at de har full kontroll. Alle er fullstendig ut av kontroll! Kris, kris! Bella! Vent litt! Senk farten! Det her er den sprøste ballvaktjobben vi har hatt! Kris, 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 kris! Hun er på vei inn til byen! Det er masse ting å knuse inn i byen! Det betyr at det er mye å fikse også. Kom igjen, dere! Det her trenger vi bilene til. Det er byggetid! Der er hun! Greit, dere! Følg etter valpen! Knus, Jeg tar kassa! Og jeg tar fruktene! Ok! Bra jobba! og krasje mer enn jeg gjør. Men det er en veldig morsom del som kommer etter krasjingen. Hæ? Når vi skal bygge! Hva sier du? Skal vi leke en ny lek der vi bygger noe? Bygge? Helt riktig! Ikke knus bygge!